kultur og idédebatt. Morgenbladet Salongen det stedet vi har direkte kontakt med leserne. Vi har hatt salonger om alt fra ensomhet og julebakst til postmodernisme, den store intellektuelle vekkelsen som hjemsøkte landet vårt, og ytringsfrihet. Dette første gang vi i Trondheim, så aller først vil jeg si tusen takk til Studentersamfunnet som har lagt alt til rette for oss på kort varsel. Tusen takk til dere. For i kveld så skal det handle om dere, altså studenter. Hvordan har dere det egentlig nå til dags? For snart 5 år siden så kåret Morgenbladet Norges 10 fremste forskere under 40. På et redaksjonsmøte i fjor vår, omtrent på denne tida, så fikk vi ideen om å gjøre noe av det samme med undervisningssiden på universitetene. Så vi inviterte leserne til å nominere sine favorittforelesere. Forskning viktig, men det også undervisning. Vi ville løfte formidlingen og starte en debatt om undervisningens kår og status. Responsen på foreleserkåringen var overveldende. De mange nominasjonstekstene fra studenter viste at den gode undervisningen finnes, og at den betyr mye for studentene. Men arbeidet med formidlerkåringen viste også at undervisningen mange steder var skandaløst dårlig. Særlig på bachelornivå, altså de 3 første årene i et høyere utdanningsløp, det som skal legge grunnlaget for arbeidsliv og videre studier. Det ble rapportert om overfylte auditorier og statiske PowerPoint-fremlegginger i lokaler som var så fulle at man bare håpte at det ville møte opp færre utover i semesteret. Regjeringen har siden i januar i år lagt fram en stortingsmelding om kvalitet i høyere utdanning. Kultur for kvalitet heter det. I underviserundersøkelsen som ble lagt frem nylig den også, så ga underviserne studentene mye av ansvaret for den dårlige kvaliteten i utdanningene. Dere kan få lite fra før og dårlig forberedt, fikk man inntrykk av. Kveldens spørsmål hva kan vi gjøre for å heve kvaliteten på utdanningene? Hvem det som må bli bedre? Underviserne, studentene eller politikerne? Og for å diskutere det, så har vi samlet et par undervisere, som begge kandidater til styret her ved NTNU. En studentpolitiker og en voksenpolitiker. Da tar vi dem i den rekkefølgen de sitter. Det Anne Elster, professor ved Institutt for datateknologi og informatikk ved NTNU. Marte Øyen, leder i Studenttinget. Marianne Aasen, forskningspolitisk talperson for Arbeiderpartiet. Og Aksel Tjora, professor ved Institutt for sosiologi og statsvitenskap her ved NTNU. Velkommen skal dere være, alle sammen. Jeg skal prøve å lose oss gjennom den neste timen i en samtale som jeg håper kan bli mer utforskende enn springende. Men vi prøver å dele de to. Den første delen tenker jeg at kan være mer en situasjonsbeskrivelse. Hvordan har dere det? Og sånn cirka klokka 6:30, tenker jeg, så kan vi begynne å snakke om politikken eller systemkritikken. Forsøksvis. Vi får se hva vi ender. Men aller først så tenkte jeg å henlede oppmerksomheten til denne avisa som ligger i lokalet her, tror jeg. På forsiden så møter vi 2 studenter som skal være typiske. Den stressa superstudenten som har sett av tid i kalenderen for å klare å slappe av. Og den umotiverte og gamende skippertakstudenten i sofaen hjemme hos mor og far. Vi skal snakke mer om de ytterpunktene, men først så har jeg lyst til å bli litt bedre kjent med panelet. Det første spørsmålet som jeg vil at alle sammen skal svare på dette. Hva slags student var du, og hvordan påvirker det ditt standpunkt i debatten om studiekvalitet? Anne Elster. Ja, hva slags student var jeg da jeg tenkte tilbake? Det fremste ordet jeg vil bruke nysgjerrig. Jeg var veldig nysgjerrig.
og mer nysgjerrig enn å være opptatt av karakterer. Jeg hadde jo kolleger eller andre elever da, som, og studenter etter hvert, som var veldig opptatt av å få A I alt, men jeg var mer, jeg synes det var morsomt å ta fagene før han egentlig hadde lov til å komme, ta de, og jeg var nok litt overambisiøs på de, på et punkt så gikk det nesten galt, for jeg hadde så mange fag og så tunge fag, at jeg måtte til, inn til dekanus ved det universitetet i USA da. Der jeg må også få lov til å si, jeg studerte i USA da, jeg tok bachelor, master og doktorgrad der. Og der man jo veldig fritt til å velge fag i det bachelorløpet der, på tvers av fagområder. Og jeg hadde mange interesser, og jeg tok fag på kryss og tvers. Og var nok en som litt overambisjøs når det gjaldt antall fag og hvor mange fag jeg tok. Hva var grunnen til at du studerte i utlandet? Jo nei, den vakte interessen i løpet av videregående. Folk jeg kjente som fikk AFS-stipend. Og så fikk jeg et stipend gjennom Norge og Amerika-forbindningen, og det ble veldig attraktivt å få et gratis år i USA. Når jeg ble valgt av University of Oregon, jeg visste knapt nok hvor staten Oregon var på det før jeg dro, men det var sånn det begynte. Og når jeg først da ble interessert i datateknikk, så er jo ikke USA akkurat ukjent for det fagområdet, så da ble det veldig naturlig å fortsette der. Og hvordan påvirker det ditt standpunkt i Ja, du kan si jeg har nok litt ballast fra USA, hvor det stilles veldig høye krav til studentene. Når jeg begynte i andre året på elektro der borte, så var det jo et sånt reader course, som jeg sier, hvor en tredjedel av studentene rett og slett strøk, og fikk ikke være med videre i studieløpet. En tredjedel, for det var et statlig universitet, så de ville ha ganske åpne studier, men da har de da disse kursene som da filtrerer ut de som ikke klarer det, og det var jo en tøff opplevelse. Husker jo andre, en av de første store eksamene, vi har jo deleksamener der, midterms som vi kaller det, hvor da, han hadde en absolutt kurve, altså han kurvet ikke hele klassen. 8 stykker fikk 0 av 100. Snittet lå på 30, altså man måtte jo ha 50, over 50 for å stå, og jeg fikk 15. Så det var en hard opplevelse når man kommer ut fra videregående i Norge og føler man er forholdsvis dyktig student. På MIT, der min ektefelle gikk, der har de faktisk ikke karakterer de to første årene, fordi det er så mye press på studentene. Så de er vant til å være altså, den valedictorian, altså de som er best på videregående. Og det er jo en ting kanskje vi bør tenke på, men jeg kommer tilbake til det. Med den erfaringen som høres ganske tøff ut, den har ikke skremt deg fra å stille høye krav til studentene? Nei, altså jeg er vel kjent for å være ambisjøs, både på min egne vegne og for studentenes vegne. Jeg vil jo at Norge skal lykkes like bra som USA. Og det er jo ikke, vi lever i en verden ikke isolert. Og da er det jo lurt, når vi er i en internasjonal verden, å konkurrere på et internasjonalt nivå. Og jeg føler da som professor eller underviser ved NTNU, og vi skal jo være, i hvert fall på ingeniørsiden, noe av det beste i Norge. Og da må vi kunne forvente ganske høye krav, både fra undervisersidene og fra studentenes side. Nettopp. Tusen takk. Marte Øyen, hva slags student var du? Ja, nå er jo jeg fortsatt student. Permisjon. Jeg er nok litt bitt av den der flink pike, ja. Nå klarer jeg nesten ikke å snakke her engang. Syndromet. Jeg vil gjerne få til alt, og jeg vil få til veldig bra, og jeg vil gjerne gjøre alt på en gang, og helst være 14 steder samtidig. Nesten litt sånn på kanten, at hvis du prioriterer 8 timer søvn, så får du litt dårlig samvittighet når du våkner om morgenen. Og det er klart, det funker ikke sånn kjempebra i lengden. Man finner fort ut at man har kun 2 armer, og er ikke supermann. Så det er klart hvordan det påvirker mitt syn på studiekvalitet. Det er klart jeg vil bli stilt forventninger til, og jeg er en sånn typisk student som har prøvd meg på litt forskjellig. Og det første studiet jeg prøvde meg på, der ble jeg møtt med at jeg følte det nesten ikke ble stilt noen krav til meg. Og da mistet jeg motivasjon. Hvilket studie var det? Det var sykepleiestudiet. Og da kjente jeg det at er det det her jeg vil være? Er det sånn som mine professorer jeg har lyst til å bli? Er det der ambisjonsnivået mitt ligger? Og når du sitter med den følelsen at du ikke blir stilt krav til, så stiller du heller ikke veldig mye krav tilbake. Da det dør litt ut hele motivasjonen, og det passet ikke meg helt.
Så du vil bli stilt høyere krav til som student. Det var din første, det var ditt første møte med høyere utdanning. Absolutt. Det jeg vil bli stilt krav til. Jeg vil ha forventninger stilt til meg. På like linje som at jeg stiller forventninger til kvaliteten I utdanningen. Men si litt, kan du prøve å si noe mer sånn kvalitativt om hvordan den opplevelsen var? Hva skjedde? Fullførte du utdanningen, eller? Nei, jeg gikk ett år. Jeg skal gå litt mer inn på hvordan det var. Jeg følte det var møt opp hvis du føler for. Det her det som obligatorisk. Tar du på deg et verv, så slipper du et par dager ekstra I praksis. Det var noe av mitt første møte. Tenkte jeg bare, det var en litt merkelig ting å si. Det veldig positivt å oppfordre folk til å ta verv, men at det skal være på grunnlag av at du slipper å gå I praksis, det var litt sånn, det det der man har lagt lista. Da kjenner jeg at det, ja, jeg lurer på om det kanskje kan ha vært den underviseren som formulerte seg litt, litt dumt, men det klart, det gir jo et inntrykk når du sitter I en stor forelesningssal og hører det. Men det gjorde faktisk at du mistet motivasjon for den yrkesutdanningen og for det yrket også da? Absolutt, jeg har all respekt for sykepleieryrket, misforstå meg riktig. Absolutt, men jeg kjente at det passet ikke meg, og det ambisjonsnivået jeg hadde, ikke til meg selv, og ikke til det jeg stiller til det fagmiljøet og den utdanningen jeg ønsket å gå. Ok, fint. Før vi gjorde til Marianne Aasen, hvilket fag har du permisjon fra? Jeg har permisjon fra statsvitenskap. Ja, fint. Takk. Samme spørsmål til deg, Marianne. Ja. Hva slags student var du? Hva studerte du? Hvor bodde du? Ja, jeg gjorde noe så originalt som at jeg gikk rett fra videregående til å begynne på Universitetet I Oslo. Jeg var en av veldig få fra min klasse som gjorde det. Veldig mange gjorde andre ting. Jeg var veldig interessert I og nysgjerrig på samfunnet og ville vite mer. Og syntes det var stas å begynne på Universitetet I Oslo høsten etter jeg hadde vært russ. Jeg begynte på Samfunnssosøk, som det het den gangen, Samfunnsøkonomisk institutt, og tok mellomfag I Sosøk. Jeg tok statsvitenskap etterpå, og så tok jeg historie. Og mitt møte med Blindern den gangen I 86, det var jo en av starten av den store studentbølgen som kom etter hvert på 90-tallet. Det var litt som betongyrken, det, altså, fordi jeg var jo på besøk her, hadde kusine her I byen. Her var det et studentmiljø I dette huset, som jeg var litt I helgene. I Oslo fantes det ikke noe fungerende studentmiljø. Vi måtte lage linjeforeningen selv. Vi var fire stykker som bare blåste liv I den, som lå død. Det var ikke noe sosialt liv på Samfunnsøkonomisk institutt for studentene. Ingen fester, ingenting. Det fanns ikke noe kjelle hvorfor realistene hadde det, husker jeg, så vi var og besøkte dem. Men det var ikke noe sosialt rundt liv. Det fanns ikke fadderuker. Det var det ingen som hadde den gangen. Muligens man hadde noe I Trondheim, noe lignende, men det var det eneste tilfellet. Sånn at hele rammen rundt studielivet sosialt, det var veldig dårlig, og det har blitt mye, mye bedre. Når det gjaldt, det var store forelesninger, men jeg var veldig interessert faglig og koste meg med faglige utfordringer og så videre. Men det var disiplinfag, hvilket betydde at du måtte være interessert. Du måtte drive selv, indre motivasjon. Det var det som drev deg. Og jeg hadde veldig motivasjon til å studere der og fullføre, men fant fort ut at jeg ikke skulle bli forsker. Det var alt for tregt for meg. Alt for lite tempo. Og var ikke tingen, og dermed så la jeg ambisjonsnivået på det som var akseptabelt for å gjennomføre. Jeg visste at den type jobber, jeg hadde bestemt meg for å bli journalist, var det ingen som kom til å se på den karakteren. Men de kom til å lure på om jeg hadde praksis. Så det jeg gjorde da var å begynne med sommerjobb som journalist, jobbe ved siden av som journalist. Når jeg tok masteroppgaven, så jobbet jeg en uke som journalist I Arbeiderblad, og så var jeg tre uker å skrive oppgave. Og så vekslet jeg på. Og det var utrolig fint, for da fikk jeg praksis, eller jeg ble bedre journalist av det, og jeg ble bedre student av det. Kan du bare stille et spørsmål som jeg tenker på mens du snakker? Hvor mye kontakt hadde du med professorene dine? For jeg går ut fra at du kalte dem professorer og ikke lærere. Ja, professorer. Alle var jo ikke professorer heller da. De var jo amanuensiser og forskjellige, men de var jo forelesere. Det var det vi kalte dem. Men hvordan kontaktet du dem? Og hvor mye så du til dem? Grunnfaget så turde vi ikke å snakke til dem engang. Altså, der var du helt den yngste jenta av nederst på rangstigen. Og en eneste liksom, vi kjente ansikter der, det var jo noen Nobelprisvinnere der, ikke sant, som hang på veggen.
i glass og ramme, og så var det Jens Stoltenberg som gikk på toppen i 12. etasje og skrev hovedoppgaven sin, som vi visste om. Og så var det vel ikke så veldig mange andre vi turde å snakke til før vi kom på hovedfaget. Da fikk du jo veileder og sånn, men veilederen min snakket jeg vel med kanskje 3 eller 4 ganger i løpet av 2 år. Du måtte klare deg selv. Når jeg var ferdig med hovedoppgaven, så tenkte jeg og en venninne på om ikke vi skulle starte et eget firma, så vi kunne fortelle, lage en liten ABC på hvordan man skriver hovedoppgave, som var noen svære greier, og som du holdt på med alene, trøstesløst, og du trodde du skulle forske og finne fram noe, oppdage noe i verden. Men så skjønte du når du var ferdig at det var jo bare for å teste om du fikk til å stille et spørsmål, svare på spørsmålet og komme i mål. Dette skal vi snakke mer om etterpå, når vi kommer over på systemkritikken. Men bare sånn for å oppsummere det du sier også. Når du studerte, da hadde du i hvert fall følelsen av at det å gå på et universitet var noe helt annet enn å være på en skole. Sånn som jeg tolker. Ja, det var ikke noe skole, det var et universitet. Og det var selvstudium i veldig stor grad. Du var student og ikke elev. Student og ikke elev, ja. Nei, det mener jeg man er i dag også. Mm. For de som tror noe annet, så er det feil. Man er student, og man er ikke elev. Men det er klart at den måten å være student på, vil jeg jo ikke anbefale for noen andre enn de som har en intens lidenskap for et fag. Mm. For hvis ikke du har det, en veldig sterk indre motivasjon, så er det en oppskrift på at ikke det går. Og det var veldig mange av mine medstudenter som ikke klarte å levere den hovedoppgaven, og som aldri ble ferdig. Og derfor kom jo også kvalitetsreformen noen år etterpå. Mm. Flott, fint. Aksel Tjora, samme spørsmål til deg. Hva slags student var du, og hvordan har det påvirket din holdning i kvalitetsdebatten? Ja, nei, jeg dro til Trondheim fra Eidsvoll i sin tid for å studere data på det som heter NCH. Og det var noe jeg bestemte meg for veldig tidlig, fordi at de fagene som lå mitt hjerte nært på videregående, det var matematikk, fysikk og data som vi ikke hadde alt for mye av. Men det var på en måte det jeg hadde lyst til å gjøre. Så det å dra til Trondheim og begynne på datalinja, det var på en måte det som lå helt klart for meg i lang tid. Og det var på en tid hvor det var veldig høy opptakskrav. Datalinja var vel det tøffeste du kom inn på, mye tøffere enn medisin og egentlig alt mulig annet. Og det gjorde at alle de som var på en måte på mitt kull, det var folk som var vant til å være enere fra sine videregående skoler. Og det skapte en litt spesiell stemning som jeg mener var egentlig helt katastrofal. Vi satt stort sett forelesninger fra 7:45 til 12 hver eneste dag. Jeg var en sånn pliktoppfyllende student som gikk på alle forelesninger, var på øvingsgrupper og var veldig flittig egentlig. Men det lå på en sånn eim av angst i hele den forelesningssalen. Ingen tørte å stille et eneste spørsmål. På en måte det veldig positive var at vi hadde noen fantastiske forelesere. Noen av de matematikkforeleserne var helt utrolig bra. Dette var jo før PowerPoint og den type ting, men de jonglerte de her tavlene, og særlig i matematikk er såpass prosessorientert, så måten de på en måte dro oss med gjennom alle mulige slags operasjoner på, helt fantastisk. Det har jeg veldig gode minner av. Men samtidig så var det veldig en enveiskommunikasjon, fullstendig enveiskommunikasjon. Det var et tilfelle hvor det var, det her tror jeg var kanskje i andre klassen, hvor det var en av studentene som på en måte stilte spørsmål. Vi holdt på med parametre, blant annet. Og så stiller han et spørsmål, en av de sjeldne gangene noen har faktisk rakket opp en hånd. Så sier han, du, hvor lang er egentlig en sånn parameter? Og det ble bare helt stille i salen. Hvis det var jo bare køddespørsmål. Det er de kjenne parametre, så har ikke den spesiell lengde, ikke sant? Men det var køddespørsmål, og det ble helt stille. Og foreleseren, som ellers var på en måte verdens beste matematikkforeleser, så vidt jeg kan forstå, ble helt satt ut. Han greide ikke å komme til hekten igjen, fordi at det som drev vedkommende var den her fantastisk fine monologen, som dro oss gjennom ulike typer oppgaver. Så det var en sånn der litt spesiell ting. Samtidig som jeg sier at mitt første semester, det tror jeg er det jævligste semester jeg noen gang har hatt i mitt liv. Jeg var så ufattelig ensom. Det var veldig vanskelig, synes jeg, å komme i kontakt med folk. Jeg var helt sykelig genert.
det har jobbet veldig mye med for å bli kvitt det. Vi har greid det ganske, i ganske stor grad, men jeg synes det var kjempevanskelig. Og det som redda meg, det var studentsamfunnet. Så i løpet av første høsten så ble jeg med i symfoniorkestret. Jeg spiller slagverk, og så jeg spilte i symfoniorkestret. Det redda meg den ene kvelden i uka, tirsdagen, på øvinga. Så det var en liten sånn der sak. Jeg bodde på en liten hybel i Udbysgate rett borte her, som var hos en gammel dame som het Julie, som var 80 år eller noe sånt, som oppførte seg som om jeg var sønnen hennes. Sånn at hun lagde alltid litt ekstra middag for at du kunne gå inn om jeg ville ha litt, for det var litt middag til overs. Og det var jo hyggelig. Men det var også sånn, hvis jeg hadde reist bort til helga, så hadde du ringt til politiet for at du var litt sånn i tvil hvor jeg var. Så det var sånn der, en slags omsorg der, men det, jeg følte vel egentlig at jeg kunne gjerne tenke meg at det var mer en omsorg i studentmiljøet enn av Julie, vertinna min. Så jeg ser tilbake på den der starten på studiet som et rent helvete, rett og slett. Sånn at, så det var min start. Men jeg gikk videre, gjorde ferdig 2 år på datalinja, og da begynte jeg å gå litt lei. Jeg hadde nådd et metting, rett og slett, på en del realfag som jeg egentlig var veldig glad i, men det ble litt mye. Så gikk jeg over på Indøk, og det var den gangen Indøk tok inn kun til annen avdeling, altså til tredje året, så begynte jeg der. Og da var det en helt annen situasjon, for da var vi plutselig mellom 30 og 40, og en slags klassefølelse. Mye samarbeid, gruppearbeider, prosjekter og den type ting. Og ikke minst at du faktisk hadde litt mer kontakt med de som var fagansvarlig, professor og andre på instituttet. Så det var veldig fantastisk. Og det var også... Det må jeg si, også den tida hvor Indøk var preget fortsatt av de gamle marxistiske amerikanske professorene som startet opp det som heter Oral Organisasjon Arbeidslivsfag som en del av Indøk. Sånn at der var det en ekstrem vekt på det å jobbe sammen, og det som man kalte da selvstyrte grupper. Det var veldig vekt på at studentene var veldig aktive i å forme sine egne prosjekter. Det var en helt annen verden. Så det var veldig, veldig gøy. Men jeg gikk ut som Siving da i... med en kombinasjon data og Indøk i 91. Jobbet jeg med systemutvikling i Televerkets IT-avdeling, heter det faktisk, i Oslo. Holdt på å kjede livet med, sånn at jeg dro tilbake til Trondheim, og så begynte jeg liksom å gå videre på den dreiningen jeg hadde begynt med når jeg gikk over til Indøk. Hvor mange år jobbet du før du gikk lei? Jeg tror jeg holdt ut 7-80 måneder, og så sprakk det helt. Jeg bare holdt på å gå helt til grunnen, rett og slett. Men da tok jeg tilsvarende hovedfag i sosiologi, og også en doktorgrad i sosiologi. Så det var vel i 97 jeg var ferdig med det, så siden så har jeg holdt på med forskning som sosiolog. Men jeg har på en måte den tekniske bakgrunnen, og jeg har sånn så litt, på en måte, erfaringer både fra det her tradisjonelle Gløshaugen-studiene og de her litt mer frie fagene på Dragvoll. Jeg må bare si til det du sa. Min erfaring på Gløshaugen på NTH den gangen, det var som på en måte fortsette på videregående. Du fikk en timeplan, du var stort sett på campus fra 6 til 8 timer hver dag. Timeplanen din var fylt for deg når du kom til semesterstart. Det var et høyt arbeidspress, men du ble på en måte fortalt hele tiden hva du skulle gjøre. Nettopp. Det er jo en veldig... Jeg ble veldig nysgjerrig også på hva som gjorde at du begynte å kjede deg så veldig. Jeg skulle gjerne hørt mer om det, men vi kanskje får det senere. Men uansett så er jo det en veldig interessant reise akkurat det der fra realfag til samfunnsfag, som du jo underviser i nå. Så det tenker jeg at den forskjellen er jo relevant, og det er jo... Det er veldig, veldig forskjellige fagkulturer, og også sikkert fra by til by, vil jeg tro, universitet til universitet, at det er forskjellige krav og miljøer. Jeg skulle nevne at jeg faktisk hadde motsatt arbeidsreise, for når jeg dro til University of Oregon, så var jeg faktisk, gikk jeg på pre-business, som da var på økonomisiden, altså mot sosiologi og økonomi. Og så synes jeg data var så mye mer interessant at jeg gikk over på data og etter hvert fikk doktorgrad i det. Så jeg er helt motsatt av akselen på det. Det er veldig bra.
Som vi hører, så er det litt ulike erfaringer og ulike innfallsvinkler i dette panelet, hvilket er veldig bra for diskusjonen. Men vi holder oss litt i situasjonsbeskrivelsen ennå, tenker jeg. For det er jo dagens studenter vi skal snakke om. Og i denne avisen da, som vi har foran oss her, så blir dere beskrevet, og jeg sier dere, som altså, late og stressa. Altså, vi leser jo stadigvæk oppslag om late studenter, og folk synes at ja, det høres rimelig ut, og så leser man neste sak eller noen måneder senere om at studentene er mer stressa enn noen gang, og får psykiske problemer og alt, og man kjøper det også, for det høres rimelig ut, man kjenner jo sånne. Men det at man er begge deler samtidig, det er en slags motsetning i det. Late og stressa. Så hva skyldes den situasjonen? Og da er det jo flere som har prøvd seg på sånne generasjonskarakteristikker. Altså, jeg tror det var Gunnar Åkvåg, sosiologen, for noen år siden, som prøvde seg med generasjon lydig. Jeg vet at dere er veldig lei av de generasjonskarakteristikkene, men jeg slenger dem ut allikevel. Generasjon prestasjon hører vi jo stadig vekk, og noen har også foreslått generasjon opplysning. Det er vel Jone Salomonsen da sist i denne saken også i forrige uke, som ikke bruker noen av de merkelappene som er etablert, men som også da begynner å kritisere dagens student for å være for lite selvstendige. Hun oppfordrer til å tenke selv, og minner om at dere ikke bare skal tilegne dere pensum, men også være i stand til å lage pensum. Og det er jo litt i denne dannelsesdebatten man kommer inn på der. Hva skal høyere utdanning være å gjøre for dere? Men Marte Øyen, du må nesten svare for alle du da, tenker jeg. Er dagens studenter en slags hamstre som bare løper ukritisk i hjulet, helt til det ender opp på kollapser i sofaen hjemme hos mor og far, utbrente og overveldet? Nei, det vil jeg absolutt ikke påstå. Jeg tror man må slutte å se på studentene som en sånn homogen masse og faktisk innse at vi er enkeltindivider. Og jeg tenker, altså, da, mangfold, da vil du finne alle typer mennesker. Du vil finne de som vil være Superman, og du vil finne de som heller vil spille PlayStation. Og sånn er det bare. Ja, Anne? Ja, det som slår meg er vel kanskje at det er veldig, at her i Norge er studentene veldig det vi kaller binære da på teknologiens siden. Altså at enten så har man de som er superflinke, har vært enere i gruppearbeid siden andre klasse på barneskolen, har vært med på å dra liksom sine karakterer opp i enhver gruppe og er kjempeflinke. Og så har vi de andre i kanskje en annen gruppe som ikke er fullt så motiverte. Og du snakket om årsak. Og en av årsakene er at du er en som man ikke skal glemme, at når faren min gikk her på det som heter Antinå, så var han en av 1500. I dag er det 40 000 studenter på NTNU, og man kan ikke forvente at det skal være samme nivå på alle 40 000 som det var på de 1500 på 50-tallet. Mm. Masse universitet, ja. Marianne, du ja. Har bare more. Ja, fordi det er mitt poeng også, og ikke bare det, men det er 260 000 studenter i Norge. Noe sånt. De er veldig forskjellige. Og noen av de er i stordom i Morgenbladet, andre står ikke nevnt her i det hele tatt. Gjennomsnittsstudenten i Norge er vel 29 år. Mange av dem har barn, faktisk. De har arbeidserfaring. Mens noen kommer da rett fra videregående, sånn som det jeg gjorde den gangen. Da. Og noen går på institusjoner hvor det er nesten bare deltidsstudenter. Noen går på typ institusjoner som NTNU eller tradisjonelle universitet, ikke sant? Noen går på de nye universitetene som er veldig preget av profesjon, eller på en profesjonshøyskole, eller hvor det er nesten bare profesjonsfag. Så det å karakterisere studentene, er det bra at man deler kanskje er litt enige om at vi skal være litt forsiktige med, for det var også i artiklen som står i Morgenbladet, som jeg anbefaler alle å lese. Der står det jo også litt om karakteristikkene opp gjennom årene, og for å si sånn, mine forelesere sa også til oss at dere sitter bare og noterer og skriver det vi sier, dere må begynne å tenke selv. Ikke sant? Altså det er, og de unge blir bare verre og verre. Altså det er noe med hvordan man ser på dette her som kanskje er litt tidsuavhengig, altså, og at man er voksne mennesker, er veldig flinke til å mene veldig mye om ungdom.
Og det er ikke, det er ikke sikkert det er så mer riktig av den grunnen. Altså. Mm. Aksel, du hadde også. Ja, bare en ting først. Altså, den her, å snakke om en generasjon nå er problematisk, og dermed tar også Gunnar Åkvold fullstendig feil, for at man kan ikke si at nå er det den generasjonen. Generasjonen er et merkelapp man har sett på noe som har vært. Det er det første. Og den merkelappen noe som har vært, er som regel feil. Hvis du snakker om 68-generasjonen, så var det sinnssykt radikal. Altså, mine foreldre var i den generasjonen, de var ikke radikale i det hele tatt. Faren min var i forsvaret, og alle hans kolleger var ganske så høyrevridde og ganske sånn tradisjonelle, konservative folk. Sånn at den generasjonsmerkelappen, den er ikke så produktiv. Også skeptisk sånne merkelapper som flink pike, altså på liksom, laget syndrom som man liksom skal være en del av, som unnskylder sin egen på en måte aktivitet, i å være flink og trene og lese og studere og ha gode oppgaver og eksamen og alt det der. Man trenger ikke det. Man trenger ikke den type merkelapp. Man trenger ikke å sykeligere folk som er ambisiøse. Det synes jeg er helt unødvendig. Man kan problematisere det uten å sykeliggjøre det. Og så er det noe med at hva vi legger opp til. Altså, når jeg studerte, som nevnt på NTH, så var de her studentene som sitter og flittig noterer det eneste som var egentlig relevant på de kursene. Det var det man trengte for å på en måte lære seg de gode metodene i matematikk. Og hvis dere på en måte det opprettholder håndskrivning, for eksempel, viser seg en veldig god måte å lære på. Og dermed var det å sitte og notere flittig forelest faktisk en ganske god måte å lære seg matematikk på. Sånn at man må være forsiktig med å si at det er noe feil i å være pliktoppfyllende forelesningsstand og sitte og notere. I andre fag, og særlig når man kommer opp i mer avanserte studier, okay, så er det noe mer som skal til. Det skal til noe kritisk tenkning, det skal til noen ideer, og man skal skrive pensum selv. Så tror jeg ikke man skal gjøre det, men i hvert fall tenke over hva slags pensum man skal velge selv. Og mine studenter som jeg har på både bachelor, master, PhD-nivå, de er jo veldig forskjellige. Men jeg har veldig mange studenter på bachelor-nivå, for eksempel, som er ekstremt engasjerte i fag, som er nysgjerrige, og som jeg har mange diskusjoner med. Men jeg vil ikke si at det er gjennomsnittsstudenten på mine kurs likevel. Så det er mange som for så vidt ikke kommer med alle de kritiske spørsmålene. Og det er noe med at sånn som de frie studiene, altså relativt frie studiene, alt er sånn halvveis fritt i dag, i beste fall, så er det noe med at vi legger opp til at studentene kan velge et aktivitetsnivå. På mine kurs, hvis jeg har 7,5 studiepengskurs, altså et kvart semesters arbeid, så består det i sosiologi av 2 timer forelesning og 2 timer øving hver uke. Men det betyr ikke at studentene ikke skal bruke 15 timer i uka på det kurset. Ikke sant? Det handler om at jeg presser ikke mine studenter til å liksom sitte og notere forelesningstime etter forelesningstime, men jeg forventer at de legger en del ned arbeid, og jeg gir respons på det på en måte. Så det er også litt at jeg tenker at man må se hele studiehverdagen som en mye mer sammensatt ting enn at man sitter i en forelesningshall eller den type ting. Fint. Vil du ha en replikk før vi... Ja, for det siste så har jeg faktisk anbefalt, og jeg viser til den artiklen til studenten, at jeg anbefaler dem å ta med notisbok og notere fra tavla når jeg skriver. For jeg underviser jo i datateknikk, så dette er jo et grunnleggende, veldig matematikklignende. Og når det kommer matematikk, så har jeg lyst til å poengtere, der har vi faktisk forvitret utdanningen i Norge over tid. Faren min gikk på, når han gikk på gymnasiet, som det heter den gangen, og det underviste jeg også på Porsgrunn Gymnas frem til året før jeg ble tatt opp. Differensialligninger. Det ser vi ikke før du har tatt en del matematikkkurs på NTH eller nå NTNU. Vi ser jo også, vi som underviser, og da baserer oss på at folk kan en viss mengde matematikk og ha forståelse av matematikken, at nivået i dag ikke har akkurat gått opp. Det er et faktum. Det er også relatert til flere ting. Altså, det er antall studenter som man blir tatt opp i dag i forhold til før, men også faktisk de pensumkravene som stilles lengre ned i studiet, altså opptakskravene før vi kommer inn på NTNU. Og det er jo bekymringsfullt for de fagfeltene som er veldig avhengige av at man forstår en differensialning som da beskriver den differensialningen gjør, det er å beskrive en endring. Og er det noe som skjer her i samfunnet, så er det at det er endringer. Og det er mange ting som endres, både på ingeniørsiden og i samfunnet, og det å ikke kunne forstå en differensialning er faktisk ganske alvorlig.
Fint. Nå foregrep du egentlig overgangen til altså politikken, systemkritikken, tenker jeg. Fordi da vi snakket sammen på telefon før denne samtalen, så sa du, og du var jo også til stede under presentasjonen av underviserundersøkelsen i vinter, og da ble du sitert på at man må kunne kreve mer av studentene fra den pressekonferansen som var da. Det var sånn jeg fant frem til deg. Og da vi snakket sammen, så sa du, tror jeg du brukte ordet fordomming. Du snakket om fordomming over hele linja, fra skolen og opp til der hvor du sitter. Sånn at, og du forklarte jo egentlig det ganske bra nå med den differensialligningen, synes jeg. Altså at man faktisk da møtte den på gymnaset i din fars tid, mens man nå må ikke treffe på noe sånt før langt opp i et høyere studium. Men altså, til dere andre også, for å hekte dere på denne delen. Hvem er det som må skjerpe seg? Studentene, underviserne eller politikerne? Begge dere. Jeg tror nok vi kommer til å ende der. Men den har blitt nevnt allerede. Kvalitetsreformen i 2003, eller kvantitetsreformen, som vi ofte kaller den i Morgenbladet. Kultur for kvalitet er jo stortingsmeldingen som du, Marianne, var og diskuterte i Stortingets komité i går. Det var en høring. Den har jo en rekke konkrete forslag til å heve kvaliteten. Men det jeg tenkte at vi kan prøve å tenke høyt om her også, er hva er kvalitet i utdanning, og hva er det med dagens universitetskultur som ikke taler for kvalitet? Og da kan du plukke opp tråden fra Anne Aksel Tjora. Du har markert deg som en sånn kritisk røst i universitetspolitiske spørsmål, og jeg leste senest i går en sak i Forskerforum eller sånn, som viser at, som jeg tror du var nevnt i, eller så det, du var i hvert fall med på et bilde, et møte, en slags motstandsbevegelse her oppe i Trondheim, som ikke vil ha stressmestring, men heller ha protest mot det som skaper behov for stressmestringskurs. Forklar. Ja, jeg er ikke så sikker på at observerer fra Trondheim at det er en stor protestbevegelse, men det er klart når man ser fra distriktet i Oslo, så kan det se sånn ut. Det som er tilfellet er jo at vi som er opptatt av universitetets utvikling, er veldig opptatt av studentene. Fordi studentene er på en måte det sentrale elementet her. Og det som det virker som de norske studentene i litt liten grad har skjønt eller blitt med på, det er ideen om at kvalitet ikke handler om måling og telling, og at kvalitet ikke handler om en AP-eksamen. Kvalitet handler om innholdet, og det man har lært, og det man har gjort, og det man tilegner seg av ferdigheter. Sånn at det som har skjedd blant annet i Danmark, England og flere land, er at på en måte, studentene har på en måte forstått at her er man i ferd med å bygge ned hele sektoren, og gjøre hele universitetet til en slags sånn industriell produksjon av kandidater som har vitnemål, men ikke nødvendigvis mye mer. Jeg setter litt på spissen, men ikke kanskje så alt for mye heller. Når jeg diskuterer med mine studenter, blant annet jeg har et kurs som heter Vår sosiale virkelighet, som jeg lagde for noen år siden, og der er eksamensformen en blogg. Blogg i grupper som skal diskutere et eller annet samfunnsaktuelt tema ved bruk av sosiologiske begreper og teorier. Alle gruppene på skriver 20 blogginnlegg i løpet av det semesteret. Det er 7,5 studiepoengskurs. Etter det første gang jeg kjørte det kurset, så var det en av studentene som sa, Aksel sa at vi var der for å lære, og det har aldri noen sagt til meg før. Og så tenkte jeg, men i all verden, det skjønner man da vel at man er der for å lære. Men den studenten har et viktig poeng, fordi at man glemmer det etter hvert. Men det studenten glemmer at man er på et universitet eller høyskole for å lære, ikke for å bare få et vitnemål. Og det som jeg også har sagt i denne sammenhengen er at okay, men det må vi holde fast ved hele tiden. I hvert fall synes jeg at man bør det. At studenter og oss som underviser og de som er i NTNU-ledelse stadig i større grad, og så videre og så videre, og politikere, at vi må sørge for at vi tar vare på læreprosessene, det å få kunnskap, ferdigheter,
og blant annet hvor det med kritisk en type kritisk innsikt i samfunnsutvikling er en del av det, særlig hvis man studerer samfunnsfag eller humaniora, men også hvis man skal bli ingeniør. Man trenger ikke ha det innbakt i matematikkursene, men etter hvert så må man ha det innbakt også. Og da er problemet, hva er kvalitetskriteriene da? Jo, da er kvalitetskriteriene veldig mye mer enn en svar på spørreskjema og et vitnemål som har noe. Det handler veldig mye om hva er innholdet i kursa. Og det som jeg på en måte har vært litt irritert på, at ikke studentene er med på det. Og derfor har jeg også uttatt at studentene sleiker rett opp et revva. Fordi at man ikke er med på den kritikken som er helt nødvendig for å få til en god utvikling av universitetene. Flott. Anne, du har bedt om ordet, men aller først så tenker jeg at Marte, du må få svare på den studentkritikken. Sleiker dere rektor opp etter revva? Det er andre som har svart på før, men... Ja, nei, altså nå er det jo kanskje de som vil påstå at å være studentingens leder, så er det jobben min, jeg tror jeg, det vervet da. Den diskusjonen kan vi ta en annen gang, tenker jeg. Til dels enig, til dels uenig, veldig enig i at kvalitet det er innholdet på det man har lært, men man må ha noen målindikatorer. Men det er klart, man er helt med på det, men det må også gå andre veien. Og jeg har lyst til å trekke opp litt finansieringssystemet der. Fordi det har seg sånn at man har en basiskomponent som er 60%, og man har en resultatkomponent som er 40%. Og den 60%, det får institusjonene uansett. Den 40%, det handler om studiepoengsproduksjon. Det institusjonene gjør, for tenk deg, hvor mange i det rommet her har ikke blitt satt i en forelesningssal hvor det egentlig er overbukka, hvor det ikke er plass til alle sammen? Fordi man regner med at x antall, et gitt antall studenter, skal falle fra. Og det er klart, så lenge du som student produserer 60 studiepoeng, så får institusjonen de pengene de skal ha. Og det er klart, er det en indikator for å gi god kvalitet? Er det en indikator for å dra studentene gjennom? Heldigvis, i 2017 hadde kommet en ting til i den resultatkomponenten. Det er en gradsuttelling. Altså, de gradene vi produserer gir også uttelling. Det er for så vidt positivt, men så lenge den 60 studiepoengs resultatkomponenten fortsatt eksisterer, så er det klart at det som gir penger, det er at vi produserer studiepoeng, og det bekymrer meg. Ja, det har vi også vært veldig enige med studentene i, tror jeg, i flere omganger i Morgenbladet. Det er en skjevhet der som jeg tror man begynner å bli klar over mange steder. Vil du svare direkte på det? Jeg tenkte jeg skulle si noe annet, men jeg kan jo godt svare på det. Svare på om vi skal gjøre noe med det. Eller om, altså, da vi gjorde disse endringene ble gjort i 2003, da var ikke jeg politiker, men da hadde man jo forhåpninger om å få ned frafallet. Det har ikke forandret seg i det hele tatt. Norge har et av de høyeste studentfrafall i alle OECD-land, og det har blitt kritisert nord og ned av Riksrevisjon og diverse andre. Fordi jeg tror at ikke det går an å se instrumentelt, som det heter på fint, nettopp på det. Jeg tror ikke det er sånn at den store institusjonen NTNU klarer å designe og påvirke de små elementene som gjør om en student fullfører eller ikke. Da. Det blir for vanskelig og det blir for komplisert, fordi at hvor begynner du å studere? Det var veldig vanskelig å komme på sykepleien i Trondheim, har jeg hørt. Jeg tror det kanskje handler om hvilken type by dette er i, og så drar kjæresten din og begynner på ingeniør, og så begynner du selv på sykepleie, fordi kjæresten flytter dit, eller bestvennene dine, eller sånne ting. Da handler det ikke om at folk sitter og tar sånne rasjonelle aktørvalg, og måler og sammenligner studentproduksjon og kvalitet på foreleser og sånt, noe, som noen innbiller seg at man gjør da. Det er helt feil. Jeg tror ikke aller minst at de som velger å studere i Norge tar et utgangspunkt i det. Og så er det andre elementer, tror jeg, som gjør at man faller fra enn det som kanskje institusjonen har ordentlig kontroll på. Da. Men det, ja. Så det er en lang diskusjon. Så jeg tror ikke veldig mye på den pinsen de gjør. Jeg tror vi skal vektlegge mer basis, egentlig. Vi skal ha de på plass det som er nå, men vi skal i hvert fall ikke øke den andelen. Og vi må tenke annerledes. Jeg tror vi må bare... Det som er veldig bra med den stortingsmeldingen som kommer nå, det er at den tar på alvor, og det har arbeidet på det etterlyst lenge, at vi må ta
ansvar for studentene, og vi må ta ansvar for undervisningen på en helt annen måte, og det må alle universitet og studenter som har ansvar for studenter og universitetspolitikk og forskning og alt ta ansvar for. Ja, du ba om en replikk egentlig til det Aksel sa i stad. Husker du hva han sa? Ja, ja, det jeg ba om replikk på var det at han ville at studenter skulle være mer kritisk. Nå er jo ikke være samfunnskritisk før lenger opp i studiet på datateknikk. Man må jo kunne beherske matematikk og programmering først, og det er skremmende hvor få av våre studenter som faktisk behersker god i hvert fall C-programmering, som jeg er tilhenger av, og kunne ting fra bunnen. Men det er en annen stund. Men det jeg vil påpeke for studentene, og det er sjokkerende for meg, det er at det er litt for mange av dere, og det var også i min tid, så det er ikke noe nytt for denne tid, er opptatt av å få den A-en eller få den beste karakteren i stedet for å faktisk forstå det dere leser. Så man skal liksom spytte ut perfekt svar på eksamen og få en A. Men så jeg har faktisk vært 3 år i næringslivet før jeg gikk tilbake til akademia og ble underviser. Og vi ser ikke altså, om du får en B eller A. Hvis du da klarer å svare på tekniske spørsmål, det er mye viktigere at du faktisk har forstått det enn at det stod et A på vitnemålet ditt. Så der var vi enige, men det er litt vinklingen der som er litt annerledes. Men jeg synes det er viktig å få frem den bra, der. Bra, vel talt. Du ville ha replikk med en gang, Marte. Så det er klart, men det er ikke rart at studentene er opptatt av å få den annen på eksamen. Når du har mange eksamener før jul, og du har jobbet ræva deg siden august, det er den ene indikatoren vi har som sier noe om hvordan har jeg prestert det semesteret her. Og det er klart, man har forskjellige behov som student. Man har et mangfold. Noen sliter med dysleksi, noen og så videre og så videre. Og jeg kan sitte personlig og bruke time inn og time ut og være fornøyd med meg selv og allikevel få en C. Og det er klart at karakteren trenger ikke nødvendigvis å tilsvare hvor mye tid og energi har jeg lagt i den jobben jeg gjør. Og det er klart, så lenge systemet er lagt sånn som det er, så selvfølgelig vi giver etter å få gode karakterer, for det er den indikatoren vi er vant til, og det er det vi har lært. Og jeg tror man hadde karakterer på videregående skole også, men hadde mer jevnt. Og det er klart, da var ikke det presset nødvendigvis der. Du fikk varierte undervisningsformer, du fikk flere karakterer jevnt gjennom hele året. Du fikk vite hvor du lå an. Presset var ikke så stort. Og det er klart at når du da går opp til eksamen der, og den er avsluttende, så vet du cirka hvor du ligger. Dette er et interessant spor, for dette med insentiver og måling og telling og veiing og sånn, det er jo også noe som ligger i den meldingen, fra den kvalitetsmeldingen nå. Det er foreslått noen konkrete meriteringsordninger for gode undervisere, for eksempel. Litt høyere lønn og noen nye titler og karriereløp som belønner undervisningen. Men det er litt interessant å høre hva dere som faktisk underviser i panelet tenker om det. Ja, altså jeg er litt delt der fordi at du ender opp med nok et slags målesystem, nok et firkantet evalueringssystem som fanger opp noen type egenskaper, hvor du skal skryte av hvor godt du skårer på de, heller enn at folk faktisk kommer og observerer hva du gjør. Og det synes jeg er veldig uheldig. Jeg tenker at for meg, for å svare litt på det, og litt på det, også det som jeg tror jeg er enig med Marte i, det med at det her med karakterene er jo viktig, for det er det vi kommuniserer til studentene. Og hvis man tenker på kommunikasjon, okay, hvordan kommuniserer vi med studentene som underviser? Jo, vi kommuniserer ved å legge ut en kursplan før kurset. Så er vi på, om vi har forelesninger, øvinger, som en type faglig frontfigur som på en måte forsøker å redegjøre for en del ting. Jeg har en del diskusjoner i mine forelesninger, men det vil selvfølgelig variere hvorvidt studentene er med og hekter seg inn på det. Men det er en av de kommunikasjonene, og så er det eventuelt innleveringer, obligatorisk semesteroppgave eller hva det handler om, og så er det eksamen. Så den kommunikasjonen, den direkte kommunikasjonen mellom meg som fagansvarlig og de studentene jeg har i hvert enkelt emne, den er egentlig ganske begrenset, sånn på papiret. Men i praksis så er den mye mer. I praksis så har jeg diskusjoner med de mest engasjerte studentene imellom forelesningene. Folk kommer inn på kontoret mitt, folk finner meg i en kafé eller et eller annet, og så kan vi godt sitte og diskutere en time om et eller annet som studentene drar opp. Mm. Så de studentene som har lyst til å ha mye av min tid, får det, for å si det sånn. Mm. Men det er også noe med at studentene
er en del av et system, vi er en del av et system som egentlig er litt firkantet. Og det lurer jeg litt grann opp for, før du svarer også, Anne. Så bare tenkte på dette med oppfølging, fordi at det er jo også noe som studenter ofte tar til ord for, at underviserne heller ikke får god nok oppfølging fra sine ledere igjen. Og det er jeg også litt spent på hva dere tenker om. Får dere nok oppfølging? Er det riktig oppfølging? Er det for mye innblanding? Eller hvordan, hva tenker dere om det? Kanskje Anne skal svare først? Ja, jeg er vel en som er veldig systemkritisk til New Public Management, at man skal bruke en businessmodell, altså det som funker i næringslivet, på en universitetsmodell. Hvor styringen kommer overfra når det faktisk er produksjonen i motsetning til faktisk et firma, hvor produksjonen ligger hos faglærerne og det vi produserer mot studentene og i vår forskning. Så jeg tror ikke på flere kunstige tellekanter. Det er jeg fullstendig enig med Aksel i. Jeg tror vi kan sette krav til begge, altså både undervisere og studenten også er, for eksempel når det gjelder tilgjengelighet, i USA er det vanlig med office hours, altså man setter av en viss tid hver uke, cirka 4 timer per fag, per faglærer, som vi er pliktig til å ha, jeg kan si det, for jeg var faktisk underviser der, hvor studentene da kan komme inn og stille spørsmål, så det blir terskelen for å komme inn på kontoret blir mye lavere. Så det er en ting, et krav vi kan sette på våre faglærere, men det blir også da opp til studenten å følge. I tillegg på noe annet veldig mer radikalt forslag som jeg kanskje her kommer til å gispe av, er at på flere fag i USA så er 10% karakteren satt av, basert på deltakelse, og dette er også på fag med flere hundre studenter. Så da er det veldig aktivt, altså de blir veldig motivert til å stille noen spørsmål og faktisk være delaktige på forelesningene, og der tror jeg vi har mye å lære her i Norge. Det er veldig bra. En ting som jeg lurer på, det var der leder i Norsk studentorganisasjon hadde en kronikk i dag som ligger på morgenbladet.no som dere kan finne etterpå hvis dere ikke har sett den. Hvor hun, for at kontakt mellom student og forelesere er en ting, men hun snakket om møteplasser for forelesere. Så det er jo ikke bare liksom kunstige tellekanter som kan være virkemidler. Det er jo også om det legges til rette for at man utvikler seg faglig som underviser. Så hvis dere har noe å si om det før Marte kan få... Ja, Marianne først. Ja. Nei, altså, her kommer det opp temaer som også diskuteres, trodde eller ei, i resten av utdanningssystemet. For eksempel kritisk tenkning som kommer nå, nå skal inn for alle barn i skolen. For det er en viktig grunnleggende kompetanse som vi trenger i samfunnet vårt. Og små barn kommer til å lære det, og bør lære det. Og da diskuterer skolen hvordan de skal få det til, ikke sant? Som en del av skolehverdagen. Utdanningsledelse er nøkkelen for å få til gode skoler. Det mener jeg også bør være et viktig tema på alle universitet. Hvilke forventninger stilles til foreleserne, og der er jeg med et nøkkeltord, mener jeg, som jeg har lyst til å si litt om, det med forventninger. Fordi at det er veldig stor forskjell på ulike studier. Det er veldig viktig å ha det for oss når vi diskuterer dette her. Det er noen studier hvor det er veldig høy studiekvalitet, det er veldig stort engasjement, både blant studenter, forelesere, og så videre, og så videre, og hvor undervisningskvalitet er satt veldig høyt i fokus. Andre steder så er det ikke sånn. Og ofte så handler det om forventninger. Altså at universitetet, høyskolen, setter klare forventninger fra dag én. Ligger så mye makt hos institusjonen i det øyeblikket studenten kommer inn porten og er her den første dagen. Er det bare sosial happening og fyll og fest og moro? Så er det et ganske tydelig signal på hva slags sted dette er. Men hvis det er sånn at man blir det første de møter av deg, som holder det mest engasjerende foredraget i faget ditt, eller deg, som disse studentene kan tenke seg, og dere gir bare klar beskjed om at vi har ventet på dere hele sommeren, nå kommer dere hit, og dere skal være med og fylle dette institusjonen vår med spennende spørsmål, gi oss utfordringer, det er dere vi skal bygge dette på, og dere må engasjere dere, det er derfor dere har begynt å studere, det er ikke for andre ting. Og så skal studentene sitte og få den opplevelsen av at det er det de er kommet for, og ikke for å gjøre kanskje alt for mye andre ting. Da. I så fall så får det være deltidsstudent da, ikke sant? Og så tror jeg kanskje at vi skal endre studiefinansieringen og belønne det på den måten at de som virkelig er heltidsstudenter skal få bedre finansiering, mens de som
velger helt legitimt å bruke mer tid på studentpolitikk. Kanskje de vil bruke mer tid på personlig utvikling og trening. Kanskje de har lyst til å ha en deltidsjobb. Gjør det, men da må det også være lov å ha lavere studielån i lånekassa. Og du må i hvert fall ikke straffes med turbostipend og den type litt, hva skal vi si, tullete forslag som andre har. Ja. Da har jeg mistet oversikten om det. Ja. Nei, men da bare grip i ordet. Ja. det tar, men. Tar litt, typisk mann. Ja, ikke sant? Det som er litt sånn poeng med det siste, altså heltidsstudent, deltidsstudent, studiefinansiering, er en helt essensiell del. Og, fordi at vi legger opp våre emner hele programmet etter ideen om heltidsstudenten. Men det er jo ikke de vi har. De aller fleste har noen jobber ved siden av, og det må man respektere, rett og slett fordi at økonomien er såpass forskrudd som den er for studentene. Og det er på en måte noe som jeg prøver å ta opp, særlig med de som er veileder. Ok, hvor mye jobber du? Hva er egentlig ditt liv? Studerer du 20 eller 40 timer i uka? Du prøver å finne ut det? Ja, når jeg var ikke på bachelor, for jeg kan ikke gå og spørre de 140 studentene, men når jeg har veilederansvar, så er det viktig for meg, ok, hva slags framdrift har du? Ja. Jobber du på en måte 15 timer i uka i en eller annen butikk eller hva som helst, så forstår jeg at du har noen dager hvor det er andre ting som skjer. Og jeg har et ganske sånn personlig forhold til en del av studentene mine. Jeg er veldig glad i studentene mine. Jeg synes det er utrolig artig å ha undervisning. Og veiledning og alt det der. Det er noe av det jeg lærer mest av. Og det gjør at jeg er også interessert i denne dialogen, men jeg skjønner også at det er ikke alle som til og med er forberedt. Mm. Og da handler det om å gi mulighet til å delta på det nivået man er, selv om man ikke er forberedt. Og en av de morsomste forelesene jeg noen gang har hatt, det var sånn første høst, helt ferske studenter, innføring sosiologisk teori. Og jeg hadde ikke noe program for den første forelesingen. Det var de to tredjedeler som kom rett fra videregående. Så jeg begynte, og det var auditorium 10 på Dragvoll, som er sånn 150 studenter var kanskje der. Bare begynte på bakerste rad. Dere på bakerste rad kom opp med et eller annet tema i samfunnet som vi kan diskutere sosiologisk. Og inntil de på bakerste rad hadde kommet med et forslag, så kom vi ikke i gang forelesingen. Og de gikk rad for rad fremover, så diskuterte vi på en måte de fenomenene i ulike sosiologiske perspektiver. Og litt av poenget var at fra første forelesing de studentene hadde på universitetet, så var det de som egentlig førte an hva er temaene vi kommer til å diskutere her. For det er litt, jeg skjønner at det ikke går an i matematikk, så det er forskjell på disiplinene her. Men det er det også liksom gi anledning til at studentene også kommuniserer indirekte, og at det ikke er farlig heller å ta ordet i en sal. Og det er veldig vakkert å høre på deg, og jeg bare ønsker alle at alle undervisere var sånn. Jeg er ikke alltid sånn. Å engasjere studentene. Noe av problemet, det er et stikkord til deg egentlig, Marte. Du snakker om privatisering av undervisningsopplegg, og at det personlige forhold som selvsagt er kjempeviktig, men at det også kanskje kan være problematisk hvis det i dag ikke er en slags norm, eller at det ikke er det samme overalt, at man har forskjellige, eller ingen standard. Men nå er det du som skal få snakke. Vær så god. Ja, jeg måtte jo mobbe han litt, eneste mann her i panelet. Så nei da, jeg tror ikke at jeg kunne bruke den metoden når jeg underviser de fagene jeg underviser. Nå er jeg mer på tredje og fjerde nivå på datateknikk, og da det å prøve å se og få de bak der til å bli enige om noen greier, det tror jeg ikke funker særlig bra. Men det jeg prøver å gjøre, for det er det jeg vant til fra USA, det er jo å stille spørsmål til salen hele tiden. Og det blir de ganske vant til. Kanskje nå skremmer jeg noen vekk fra forelesningene. Jeg gruer seg over at jeg plutselig ser på dem og lurer på om de følger med. Men på en annen side så får jeg da veldig engasjerte studenter også. Og det er det som er veldig fint. Og det er jo to ting som har skjedd. Altså, en ting er at basiskunnskapen i matematikk har gått ned, men det som studentene har blitt flinkere til, det er å jobbe i team og gjøre presentasjoner. Det er de mye flinkere til. Men som sagt, det er jo veldig synd, i hvert fall for oss som driver med hardcore-fag, at basiskunnskapene i matematikk er der de er. Og jeg
driver jo og underviser dem om igjen i differensialligninger selv opp i 4. og 5. klasse på datateknikk, og det er litt skremmende egentlig, for dette er jo studenter som snart skal gå ut. Kanskje ikke konstruere broer, men det er veldig viktig. Men de kan kanskje skrive programmene som skal konstruere broene, og da kan man jo begynne å bekymre seg litt for fremtiden hvis ikke disse er bra nok. Så jeg må ha lyst til å gå tilbake til den. Ja. Eller utfordre litt på å skjerpe det på den, og tenke kritisk også på matematikk. Det er veldig godt å høre at du stiller studenten mye spørsmål. Det skal vi gjøre her også. Vi åpner selvsagt for dere spørsmål fra salen. Vi nærmer oss avrunding, tror jeg. Dere kan, hvis dere ikke har replikk sånn på direkten som dere brenner inne med, eller som dere kan spare til en oppsummering. Det var bare en ting som jeg glemte å kommentere rundt det med privatisering av undervisning, for at, og det er et kjempe essensielt punkt. Altså hvis man ser på hvordan er opplæringen av oss som underviser på undervisningssiden. Altså vi har et krav om det som heter universitetspedagogikk, UniPed, som er et kurs som man er pålagt å ta hvis man skal undervise på et universitet, eller i hvert fall på NTNU. Sånn at, og det er et veldig ok kurs hvor man lærer en del type sånn, ja, ting og tang. Men den kollegiale, det å følge opp hverandre på samme institutt over tid, er helt opp til hver enkelt. Jeg har undervist siden 1998 på instituttet. Første gangen en av mine kolleger overvar mine forelesninger, det var i fjor. Ja, interessant. Du vil også si noe til det? Ja, jeg vil bare si noe om det, for at det er jo dette med meriterende undervisning. Jeg har ikke noe tro på å innføre et nytt tellekantsystem på undervisning i den forstand. Men jeg tror det er ingen tvil om at man trenger et strukturelt grep for å gi klar beskjed da fra toppen, altså, fra samfunnet, fra Stortinget, fra regjering og inn til universitetsledelsen og så videre, om at dere må sørge for at de som underviser alle disse studentene, som tross alt er hovedoppgaven til et universitet, sammen med å forske, men det er en hovedoppgave å utdanne den voksne befolkningen i Norge, at det skal være kvalitet på det, og at dere ikke bare kan se på det som et B- og C-aktivitet, mens forskning er A. Kan det gjøres på veldig mange forskjellige måter, og ikke etter tellekant, og du får mer lønn enn hun og han, og så videre. Og så vil det nå bli til at disse meriterende systemene som foreslås her, det er stor mulighet for innflytelse på å utvikle det. Og det, hvis dere kommer inn i styr og stell her, så kan dere jo være med og påvirke hvordan det skal gjøres her på NTNU. Men jeg har skjønt at det har holdt på et par år, og så det haster litt da. Det er viktig å prioritere dette. Anne? Ja, jeg har et veldig konkret forslag som jeg også ga til NORKUT når jeg var på den debatten nede hos dem i Oslo i januar. Og det er at man ikke tar og spør studentene når man tar kurset, for da håper du det er litt i det, men spør studentene 2 år etter, gjerne 2 år etter studiet, om hvilke fag som var veldig bra, og hvem var beste underviser. For først da tror jeg man reflekterer riktig over det, og får den riktige tilbakemeldingen. Og så derfor det med å få det, altså bare at studentene der og da skal kritisere kurs, da kan de virkelig overleve, nå har jeg så masse innleveringer, og det er så tungt dette kurset. For det er i hvert fall min erfaring, at jeg som er en foreleser som er kjent for å stille ganske sterke krav, de øyer og veier mens de tar kursene mine. Jeg synes de tar veldig mye tid, og det var mulig. Men så kommer de da til meg et par år etter studiet, og det var det kurset de lærte mest i. Så det føler jeg veldig sterkt. Hvis man skal måle undervisningskvalitet, at man gjør det på riktig måte, og gjør det med de riktige virkemidlene. Og det er veldig, veldig viktig. Det er ikke bare underholdningsverdien. Nei, det er ikke underholdningsverdien. Det er ikke bare for at det faget her var greit, fordi jeg kom etter å få A i Åkesson. Det var like bra fag du tok som du fikk en B i, og lærte, som det jeg prøvde å si tidligere, du kan lære minst like mye fag du får B i, hvis du har forståelse av faget og ikke bare gulpet opp fakta på eksamen som gjorde at du fikk den annen. Marte, det får du kommentere. Ja, nå er det jo egentlig ganske mye jeg har lyst til å si da. Men vi kan i hvert fall være ganske enige i det at vi må nødt til å avprivatisere undervisningen. Jeg har selvfølgelig helt tro på at enhver underviser, jeg vegrer meg litt for å si foreleser, det er litt sånn fyord i studentinget,
Men dere er ikke så glad i forelesninger? Nei, den klassiske forelesningen, den er vi ikke så veldig, veldig glad i. Jeg er litt lei av sånn 10 år gamle powerpointer og en sliten lærer som skal stå og fortelle meg 8 timer inn og ut hva jeg må kunne på pensum, og gjerne sitert rett fra pensumboka. Det gir meg ingenting. Og det tror jeg ganske mange er enige med meg i. Skal vi dra på undervisning, så skal vi lære noe nytt. Og da skal vi bli stilt krav til, og det skal stilles forventninger til oss. Og gjerne forventninger som vi er klar på forhånd når vi starter på studiet. Dette er det som ventes, de her er de kravene som stilles. Men det er også viktig at man blir inkludert i fagmiljøet. Studentene må få eierskap til det fagmiljøet man studerer. Og da tror jeg det er viktig at ja, undervisere må også ha eierskap til undervisningen. De må føle stolthet av å være underviser. Det må være stas å være underviser. Og det må ikke minst gi status og gi god undervisning. Men jeg tror det er viktig å skille mellom privat og personlig. For undervisningen din skal ikke være personlig. Som underviser så må du være klar på at noen kan komme inn og rette på deg og være kritisk til den undervisningen du gir, på like linje som om man er kritisk til de studentene man har, og det skal man være. Interessant. Det lurer jeg på hva du har å si til. Jeg bare kom til akkurat det siste som Marte sa der, at ja, man må tåle å bli, ikke sant, uvurdert undervisningen. Jeg har jo kommet inn i mine kollegers undervisning innimellom, og da stopper det bare helt opp. For det er helt panikk når jeg kommer inn. Og det er jo kolleger som har holdt på mye, mye lenger enn meg, så jeg blir litt sånn stuss av det. Men det var det til, til det du sier, at man ikke skal bare holde på med pensum. Men der merker jeg at holdningen fra studentene er jo litt forskjellig. Jeg har i ganske mange år hatt metodekurs på master på Handelshøyskolen. Og der var det en av de her evalueringene hvor det en av de studentene sier, ja, men og de snakker om foreleser, det er begrepet der da. Foreleser står jo bare og forteller om sin egen forskning. Selvfølgelig gjør jeg det. Det er jo eksemplene på de metodene de skal lære seg i det kurset. Jeg gidder ikke å stå og lese pensum. Det er voksne folk, det kan de gjøre selv. De har boka, de har oppgitt det. Og det er også litt nærmere som går på det skole kontra universitet. Og på en skole så forventer du at det står noen og leser gjennom pensum for deg. I verste fall, eller i beste fall, men ikke på universitetet. I hvert fall ikke på en masternivå. Da må du kunne forholde deg til pensum, og du må kunne forholde deg til at forelesningene, eller øvingene, eller hva de aktivitetene er, at det handler om å gi deg en mye større input enn det som allerede står i boka, som du har fått oppgitt. Bra. Vi nærmer oss slutten. Jeg tenkte å spørre panelet, sånn at vi har noe konkret, noe håndfast å ta med oss hjem. Et konkret tiltak som dere mener vil heve kvaliteten på høyere utdanning i Norge. Og det er jo sikkert litt vanskelig å si ett, men dere har vel tenkt litt på det. Dere kan samtidig oppsummere. Men mens dere gjør det, så kan salen også tenke på om det er noe dere har lyst til å spørre om. Det blir anledning til slutt. Og da tenker jeg kanskje ordet til deg først, da, Anne. Ja, så det er to... jeg har jo tilgjengelig å sette krav til både underviser og studenter, må jeg vel si. Og det er på undervisningssiden at man blir... vi har så mye new public management, at ledelsen forstår viktigheten av undervisning. Jeg er stolt av at vårt fakultet på IE har hatt fagfellevurderinger. Vi har ordninger, i hvert fall for de som også som vil være med på hverandres forelesninger og gi tilbakemelding. Veldig nyttig. Jeg sa vel også tidligere at jeg synes det er nyttig med tilbakemelding fra studenter, men skulle gjerne ha sett at de kom et par år etter, og synes systemet der, altså NOKUT og andre, burde tenke hardt på den ideen. Også at dere studenter må gjerne oppfordre oss til å sette krav til, for jeg tror det er det som, jeg tror du nevnte det selv, det var viktig å bli stilt krav til. Det skal vi gjøre, i hvert fall på NTNU, og i hvert fall på datateknikk og fag som vi liker å føle at vi er tunge og vi vil lære studentene noe. Vi setter krav, og dere må også kunne vise og forvente at dere får krav fra oss.
at det skal være sånn at på visse studier at det er helt ok å være fullstudent og jobbe noen 20 timer i uka, det synes ikke jeg er veldig ok. Jeg tror ikke de finnes på vårt studie, men jeg vet det finnes. Det så jo vi, undersøkelsen visste jo at det finnes, og det er ikke kult. Og det er heller ikke kult at forskere blir så høyt belønnet, og det er så viktig å være spissforsker, at det å undervise blir fullstendig undervurdert. Det går faktisk an å være, om ikke helt moser på forskning. Selv har jeg 2 EU-prosjekt, men likevel bryr meg om undervisning, så det går an å gjøre begge deler hvis man er brenner for det man gjør. Og er man på et universitet, så i hvert fall jeg synes jeg lærer særlig så mye mer, særlig av masterstudentene mine. De lærer meg like mye som jeg lærer dem, føler jeg. Og det er derfor jeg er her. Og også fordi at jeg faktisk liker å undervise, så vel som gjør forskning, og derfor er jeg ikke på en forskningsinstitusjon. Og hva var det ene tiltaket? Jeg mistet det. Og tiltaket er at organisasjonelt skal man være opps på New Public Management, altså unngå alt for mye overfra ned, men gjøre undersøkelser som gir mening 2 ja. År etter. Ja, flott. Takk. Marte. Ja, jeg har litt lyst til å dra opp det ene eksempelet på den studenten som dere har snakket med. For jeg mener det at når du er student, og du ikke har åpnet boka, du ikke har vært i undervisning, og du leser 1 uke før eksamen med en venn, og du klarer å få en B, da er det noe alvorlig feil med systemet. Det er ikke studenten det er noe feil med, det er systemet det er noe galt med. Det er det viktig å presisere. Og den gjennomsnittlige student, den bruker i snitt 43,5 time i uka, ifølge studiebarometret, på jobb, på skole, og få jula til å gå rundt. Og en vanlig arbeidsuke er 37,5. Så det er klart vi ligger litt over der. Og for å få til gjennomsnittet, så vil jeg bare minne om at det må være noen som ligger over også. Og det er klart, skal vi få til kritisk tenkning og være engasjert i det studiet vi har, så må det legge til rette for at det er mulig. Vi må jobbe for å få til heltidsstudenten, for at vi kan ha fullt fokus på læring. Og skal vi starte der, så må det være flere vurderinger og flere vurderingsformer som også gjenspeiler det mangfoldet vi finnes i studentmassen. Det nytter ikke å bare putte strøm på papir og si at nå har vi digitalisert. Vi må tørre å tenke litt mer nytt enn som så. Så mitt konkrete tiltak, jeg synes det er veldig vanskelig, men det er rett og slett å heve undervisningen sin status. Rett og slett, det handler om å stille strengere krav til undervisningskompetanse, som jeg igjen da tror vil stille strengere krav til oss som studenter. Man må endre forskrift for opprykk, som i dag kun setter økte krav i karriereløpet innenfor forskning, og ikke for utdanning. Og man må nødt til å anerkjenne gode undervisere, for det er det vi trenger. Fint, takk. Ja. Er det meg? Da er det deg. Ja, da vil jeg først si meg enig med de 2 siste talerne i alt det som er sagt. I tillegg vil jeg si gjenreise heltidsstudenten, men også innenfor deltidsstudenten. For jeg har veldig sans for det Aksel sier her om at det bør være mulig å være 20 år, 22 år, 28 år, 40 år og være deltidsstudent, og det tar man ikke hensyn til i disse systemene. Men det som er mitt ene forslag som jeg vil at vi skal løfte fram, som ikke er nevnt i det hele tatt her, det er at vi må snakke mer om praksis. For det er 99% av alle dere her kommer ikke til å bli forskere. Dere kommer til å begynne å jobbe ute i det resten av samfunnet. Og da må dere ha smakt på det, uansett hva dere skal jobbe med. Og jeg mener at alle fag, også ditt, bør ha praksislignende oppgaver, helst i samarbeid med institusjoner ute i samfunnet, som man kan dra inn i det akademiske miljøet og diskutere. Og så bør praksisen bli bedre for sykepleierstudiet, lærerstudiet, få mer praksis inn i ingeniør og alle de andre profesjonsfagene også. Så praksis mener jeg er viktig, og det vil gjøre det mer relevant, all teorien og det man har en akademisk undervisning på da. Flott. Ja, jeg svarer på det siste du nevnte, og det er jo praksis. I høst så hadde jeg fått støtte fra fakultetet for å teste ut eller for å utvikle et kurs som heter sosiologer i praksis, som vi kommer til å kjøre pilot på nå i høst. Sånn at det er noe som vi tar tak i, samtidig som vi skal være obs på at for eksempel sosiologimastergraden er en disiplingrad, det er ikke en profesjonsgrad. Men det også
teste i løpet av studiet hvordan sosiologien kan benyttes i ulike sammenhenger i samarbeid med privat eller offentlig sektor. Det er veldig sentralt, for det er som du sier at det er bare en liten del som blir forskere. Altså, det her med de møtene mellom studenter og som er fagansvarlige, mener jeg er noe av det sentrale. Og det som av og til oppleves litt problematisk for oss, det er at det er veldig stor grad av frivillighet på det å møte opp. Og det er veldig vanskelig å få til læringsmiljø i forelesningssalen eller seminarrommet hvis det er halvparten som møter opp av de som egentlig da forventes eller regnes med og skal ta eksamen og gjennomføre kurset. Vi har hatt diskusjoner hos oss. Skal vi ha obligatorisk oppmøte? Jeg er veldig skeptisk til det, fordi at jeg synes ikke det hører hjemme på et universitet. Samtidig så er det noe med at hvis det er sånn at du må tvinge studentene til å komme, og når de kommer, de da på en måte oppdager at der skjer det læring, sånn at de finner ut at de egentlig ikke trenger å tvinges mer, men de på en måte oppdager det, ok, så er det noe man kan tenke seg. Men jeg synes sånn som prinsipielt at oppmøteplikt er noe sånn håpløst. Jeg underviser blant annet sånne PhD-kurs på det ingeniørfakultetet, som er sånn, der har de pliktig oppmøte. Jeg underviser en sånn én forelesning hvert semester i forskningsmetode for stipendiater som kommer stort sett uten noe forskningserfaring, stort sett fra Asia og Afrika. Det er helt pyton. De blir tvunget på en forelesning de har egentlig liten interesse av. Men det er en måte å liksom få trøkt det gjennom. Men så derfor, hva kan man gjøre? Jo, jeg har løsningen på det som løser egentlig det meste, og det er møteplassene mellom de som er fagansvarlige og studenter. For 2,5 år siden så opprettet jeg noe som heter Sosiologisk poliklinikk, som ligger i Brattøregata, et fysisk sted som har medlemmer som er bachelorstudenter, masterstudenter, stipendiater, folk som er ferdigutdannet sosiologer, og meg selv som leder det. Hva gjør vi der? Jo, vi jobber sammen på tvers alt fra bachelor til professor, sitter sammen, jobber med kvalitativ analyse, og det er nettopp det er praksisen som vi utvikler ved å jobbe sammen. Du kan ikke lese en bok om hvordan du skal praktisere å være sosiolog, du må faktisk gjøre det. Og du må gjerne gjøre det sammen med noen som har litt mer erfaring enn deg, hvis du er bachelorstudent for eksempel. Og det er veldig fordel hvis du som bachelorstudent kan sitte sammen med noen som har mer erfaring, for å lære deg den, for eksempel analyse, som er noe av det vi vet. De fleste, det er det du har nytte av ute i arbeidslivet. Det har vi spurt gang på gang på gang, folk som jobber som sosiologer, ikke bare forskere, men alle andre, det er det man trenger. Og de møteplassene, de er realiserbare, og det er derfor også jeg er veldig opptatt av campus og campus-saken, fordi at hva er det vi kan gjøre hvis vi utvikler campus på en litt mer fornuftig måte enn det NTNU-ledelsen nå tenker? Jo, vi kan bygge opp tette fagmiljøer, helst på instituttnivå, hvor man bygger tettere møteplasser mellom studenter og de som sitter på instituttene, og forsker og har ansvaret for emnet som undervises. Det eneste måten vi kan bygge et solid, godt læringsmiljø på. Og der skal vi også liksom redusere det å snakke om utdanning eller undervisning, eller snakke om læring. For det vi er opptatt av er at folk skal lære seg på en måte en praksis, som enten kan handle om statsvitenskap, sosiologi, og utvikle dataprogrammer, og så videre og så videre. Og da er det en viktig ting, det er at... Du holdt på å forsvinne, skal vi se om du kommer igjen. Det er ikke alltid det skjer. Det er at vi som jobber med og driver ulike sånne læringsopplegg, det handler om forelesninger, seminarer og så videre, vi må faktisk ha en sånn jevn dialog med studentene hele tiden. Og dessverre så er det sånn at de møtene kommer først i beste fall, egentlig på masternivå, men de må komme mye tidligere. Og derfor jeg mener at instituttene, altså folk som går bachelor hos oss, de vet ikke hvor instituttkontoret er, for de har egentlig ikke noe kontakt med det. De har ikke kontakt med et fagmiljø, de opplever ikke å være et del av et fagmiljø. Hvis du opplever at du er del av et fagmiljø, så vil du bli mye mer engasjert som student i dine fag. Så jeg mener at kluet ligger der, og det er også en sånn bygningsmessig ting. Og bare en siste ting med sosiologisk poliklinikk, litt av poenget der, det drives på dugnadsbasis av alle som er der. Så bachelorstudenten er like viktig som meg for at vi skal få det til å overleve. Og det er litt av kluet der, som er helt sosiologisk poeng. Det er ingenting som skjer uten deltakelse fra noen. Så det er ikke sånn at forelesningene eller seminarene eller sånne møter som det her vil eksistere hvis ingen dukker opp. Da forsvinner det. Så
studentsamfunnet eksisterer fordi at man har skjønt at det er spennende og veldig artig å engasjere seg, å drikke seg full, bli forelska, gå på konsert. Alt det der er veldig gøy. Derfor eksisterer studentsamfunnet i dag siden over 100 år siden det opprettet. Det er veldig bra sted. Og det må man må lage læringsmiljøene på universitetet sånn at man også opplever at det er positivt. Man trenger ikke å drikke seg full, men man kan ha såpass spennende fagmiljø at man får litt sånn rus av det. Jeg hadde egentlig tenkt til å spørre Marte tidligere her hva som skulle være studentenes bidrag i alt dette mase om kvalitet. Og noen opplever vel også at studenter bare blir mer og mer kravstore. Men da, svaret er møt opp, altså. Opplever jeg det du sier? Møt opp. Ja, bare for å si det, altså, jeg opplever ikke studenter som kravstore. Nei. Jeg synes ikke det, altså. De kan kreve mye mer. Flott. Da... henvender vi oss til dere. Lurer på om det er noe vi ikke har snakket om, som dere gjerne vil at vi skal ta opp. Vi har ikke noen mikrofon, så du må snakke høyt og presentere deg. Jeg heter Ingrid, og jeg har satt i veldig mange år både i linjeforening og i sånn linjeforeningslederforum for å tilpasse fagbruket på Dragvoll til linjeforeningen på Dragvoll. Jeg vil si til deg, Marianne, ja. Det var et sterkt innlegg. Vil du kommentere det? Ja, det vil jeg kommentere. Jeg mener ikke det i det hele tatt. Jeg sier at noen steder kan det oppleves sånn, og det kan godt tenkes det er det andre på andre steder, hva vet jeg. Men fadderuket fantes ikke da jeg var student. Jeg er veldig glad for at det finnes. Jeg tror det er veldig riktig at linjeforeningen er med på det. Men det som er poenget mitt er at det må være faglige møter. Altså det må være de beste foreleserne som, og de beste ambassadørene for faget som må være med på det. Og det kan godt tenkes, det skjer på mange steder her, for alt jeg vet. Men det er en betingelse. På Matnatt, fakultetet på Universitetet i Oslo, så tar de med alle studentene, de ferske studentene, med en gang til et hotell utenfor byen. Så er de der i 3 dager, og så er de sammen og gjør akkurat det som du nettopp beskrev. Det er mingling, faglig mingling, og hvor du skal bli, hvor alle må være med, også professorene oppi, uansett hva de holder på med, og så er de sammen der faglig. Altså det, jeg tror ikke det skjer overalt, det kan være andre måter å gjøre det på, men noe sånt fantes ikke der jeg var, og mange fadderuker er ikke sånn på en del institusjoner, men det er kjempefint at det er på den måten nå, og at linjeforeningen er helt nødvendig, og at du har disse sosiale møtepunktene er jo helt opplagt for å få til dette med kollokviegrupper og så videre. Så takk for innlegget ditt, da fikk jeg klare opp i det. Veldig bra, veldig bra. Jeg tror vi må be om spørsmål. Vi kan gjerne ha innlegg fra salen, men vi vil også gjerne ha at de ender i et spørsmål, hvis det er noen som har det. Vær så god. Kan du si hva du heter, og kanskje reise deg opp, sånn at vi ser deg. Det er litt lettere å høre. Jeg heter Nina, og jeg lurer på hvordan dere tenker med tanke på at 1 av 5 studenter får alvorlige psykiske problemer under studieperioden. Kan dere gjenta spørsmålet sånn at alle hører det? Ja. Jeg lurer på hvordan dere tenker rundt det at 1 av 5, ifølge en måling i 2014, viser at 1 av 5 studenter får alvorlige psykiske problemer under studiene, som et resultat av stort press. Ja, vi har jo ikke snakket så mye om det psykosociale, bortsett fra det, du var jo litt inne på det i din innledning, hvor viktig det hadde vært, hvor ensom du var i starten, Aksel. Vet ikke om du vil si noe om det?
Jeg kan godt forsøke meg med et svar. Det er kjempealvorlig at vi har såpass mange studenter som, som sliter. Og det, det å oppleve press er også... altså det med ensomhet er en del av det. Og du føler at du ikke har noe sted å gå, og også det at du opplever at du holder på å jobbe livet av deg, og har på en måte ikke noe målestokk for hvor mye du jobber, hvor mye du skal jobbe, alt det er særlig som fersk student, eller fersk i hvilket som helst slags system. Og det, tro meg, det er mange av de ansatte også som, som opplever veldig stort press, og som jobber livet av seg også. Så at når man når ikke student får svar på e-post i løpet av 3 timer, så er det ikke fordi at man ligger og sover eller noe sånt. Men min løsning er egentlig det at altså litt av problemet når man opplever den type press, og problemet er at man ikke blir sett. Man blir ikke sett, og det handler både om å bli sett av type personer som eventuelt har fagansvar, men også blant medstudenter og andre. Og vi har studieveiler og den type ting, men det også blir en slags liksom, byråkratisk funksjon. Så jeg tror at vi må lage, og det tror jeg litt tilbake til møteplass, lage noen type strukturer eller praksiser som gjør at man faktisk ser hverandre. Altså både studenter og de som underviser. Jeg synes det er kjempeviktig om man ikke går alene og sturer. For jeg tror det er litt av problemet der. Og for å si det sånn, når jeg er mitt første semester her, jeg satt på hybelen min hos Julie og jobbet med sikkert 30 timer i matematikk. Og så satt jeg og hørte på liksom David Sylvian og Peter Gabriel på platespillere og hodetelefoner og trøsta meg liksom med det. Og en eller annen kjøttkakemiddag fra Julie og sånt. Og så, det var mitt liv, og det var forferdelig. Det var grusomt. Og så tenkte jeg, på en måte så føltes det veldig som min feil. At jeg ikke liksom var litt mer sosialt, tok grep og kom meg ut. Men det er noe mer enn det. Man kan ikke bare skylle på seg selv, man må på en måte, man må hjelpes, men det betyr at man må være til stede andre steder enn på hybelen til Julie, tror jeg. Annelse, du vil også... Ja, altså nok gjerne sosiolog eller psykolog, og jeg kan ikke uttale meg på sånn faglig sett, men det jeg ser da, for jeg er jo en av de få kvinner i et veldig mannlig miljø, jeg har vært i helt siden studietiden, og det er for veldig mange banking på døren og folk som er fortvilte, og har vært sånn litt sånn hobbypsykolog til ganske mange nerder opp gjennom årene. Når det er sagt, så da snakker jeg om alt fra unge til også professorer og eldre. Og det er ganske, hva skal jeg si, det er ganske hardt å høre psykiske problemer hos professorer på nærmere 50 når man er noen og 20, men det er en annen sak. Men jeg tror man ikke skal glemme i dag at jeg tror ungdommen i dag er mer stresset enn de var. Det tror jeg vi skal tilnærme oss. Det er sosiale medier og en sånn veldig fokus på instant gratification, at man skal tilfredsstilles der og da, og hvis man ikke er tilfredsstilt 24-7, eller i hvert fall når man er våken, så er det noe feil, og er jeg ikke happy 24-7, så er det også noe feil, og det er veldig press på å bli god, både på trening, på jobben man gjør, kanskje på deltid, skal prestere på alle fag, skal være også pent kledd, you know, whatever. Det er veldig mye press i dag på unge, og det tror jeg, det er en samfunnsproblematikk, ikke bare en studieproblematikk, tror jeg. Jeg har bare lyst til å påpeke den biten også. Da skal Marte få ordet, og så vil du ha replikken. Ja, jeg tenker først og fremst så må vi få til et system som fanger opp de som sliter. Og et ledd i det må være at man starter med at det er varierte undervisningsformer og flere vurderingsformer, slik at studentene faktisk er på skolen eller på universitetet og høyskolen løpende gjennom hele semester og ikke bare dukker opp til eksamen. For da er det lettere for vi som studenter å se hverandre, det er lettere for oss studenter å se hvis man ser at noen begynner å falle fra. Og der har jeg en oppfordring. Vi må tørre å si fra til hverandre. Vi må tørre å bry oss om hverandre. Og vi må slutte å tenke at det er så tabubelagt å slite. Det er ikke mer tabubelagt å slite psykisk enn det er å brekke et bein. Det eneste er at du ser det ikke, for du går ikke med krykker og gips på foten.
Og når det kommer til, hva skal jeg si, hvis jeg skal gi tips til Marianne som politiker, så vil det jo være å styrke lovverket til studentene. For her er det sånn at universitet- og høyskoleloven, den gjør at man skal føre tilsyn til det fysiske læringsmiljøet til studentene. Men det psykosociale, det pedagogiske, det organisatoriske og det digitale læringsmiljøet, det føres det ikke tilsyn ved. Heldigvis så har universitetsstyret tjent nu vet at dette er noe man ønsker å jobbe for, men det er ingen som kommer og vifter med pekefingeren til NTNU hvis de ikke velger å følge det opp. Det er helt opp til styret selv. Så man må føre tilsyn der også. Det kan være et godt ledd og et virkemiddel for å fange opp studenter og sørge for at man klarer å komme seg gjennom. Fint. Panelet skal svare på dette også. Vi har fått et spørsmål til fra salen. Jeg tror vi setter strek etter det. Men først panelet. Jeg bare kom på det i og med at Anne nevnte det med sosiale medier. Jeg tror man skal også tenke at stress er på en måte en effekt av noe som er ganske sammensatt. Det handler ikke bare om å studere. Jeg gjorde for noen år tilbake, eller to ganger, eksperiment hvor folk var uten internett i 3 uker. De som var med var stort sett studenter. Og det de opplevde, altså god del frustrasjon ved det, men de opplevde også noe helt fantastisk, altså det å konsentrere seg så vanvittig mye mer enn ellers når det gjaldt studier, det å lese, skrive semesteroppgave og sånt. De opplevde på en måte det å være ferdig med semesteroppgave og sånt liksom lenge før fristen, og det er noe de sjeldent, det færreste av oss egentlig opplever sånn ellers. Så det er også en del av det, at det er klart at hvis man sitter og forstyrrer seg selv, hvis man har mobiltelefonen liggende og hver eneste 15 minutter, så må man sjekke et eller annet, så tar alt veldig mye lengre tid. Det er nok også noe der at det, og det med disiplin er vanskelig. Arbeidsdisciplin er kjempevanskelig. Konsentrasjon, jeg er hyperdårlig til det selv. Men det er noe også å jobbe med praktiske løsninger for å unngå å forstyrre seg selv. Altså det med å jobbe med konsentrasjon også. Sånn at jeg bare tenker at man ikke skal si at press bare handler om studier, men det handler om en mye større... Ja, samfunns... Mye mer. Ja. Ja. Ja, det får meg til å tenke på et sånt, jeg har lest et sitat en gang av noen som mente at å ta utdanning er evnen til å utsette fristelser. At hvis man klarer å gjennomføre utdanning, så klarer man, er det det man egentlig har bevist at man klarer. Men det, jeg har liksom nevnt et forklaringsmodell til da, og det er at tidligere, selv om 68-generasjonen kanskje er litt oppskritt, og min generasjon også, så var det i for seg, og vi er vel omtrent sånn på samme alder, så var det litt sånn at samfunnet hadde skylda. Altså, hvis en kvinne ikke kom opp og frem, så var det fordi det var likestilling, som det var mangel på likestilling. Nå er det litt inntrykk av at, nei, men det er bare å jobbe litt hardere, det. Hvis du har jente og ikke kommer frem og ikke får den jobben, du får jobbe litt hardere, da. Det er ikke noe annet. Det er gutta som ikke jobber hardt nok, det er jente som kommer frem. Nei, men når det gjelder å få fete jobber og penger, så er det fortsatt sånn at det er at jentene har karakter ut, eller ikke når opp. Men når det gjelder gutta, så er det klart, i de yngre, særlig yngre i skolen og sånn, så er det gutter som kanskje har det problemet. Ja, du får tette deg sammen, da. Det er din feil. Men det er det jo ikke når det er så store, dramatiske tall på gruppenivå. Det vet jo sosiologer alt om, ikke sant? Det er når det er så sterke mønstre, så handler det jo om helt andre mekanismer. Men å skylde på samfunnet er det ingen som gjør lenger. Man bare tar ansvaret innover seg selv. Og det er jeg. Det er jeg som må endre meg. Og, og da kan det fort bli sykdom av det. Da blir det psykologen som skal løse det, og ikke samfunnsviteren av de andre. Da. Men det som er klart er et viktig poeng, da, det er at vi må øke kapasiteten på studenthelsetjenesten. Det er for lite kapasitet der. Og det står i vårt program. Ja. Det var til deg. Godt å høre. Da har vi tid til ett spørsmål til fra salen. Kan du reise deg og si hva du heter? Ja, jeg heter Eirik. Ja, jeg prøver å stille litt i den retningen her, så folk kan høre. Ja. Vi kan også prøve å gjenta det. Ja, ok. Jeg går på data, sånn, jeg vet ikke om du kjenner meg igjen på forelesningen. Gjør du det? Jeg har vært i én. Men du er jo velsignet med et fag hvor det er veldig naturlig. Jeg tror ikke jeg hadde da kompilatorteknikk med deg. Og jeg tror ikke at jeg har så veldig mye jeg skulle lært deg om det. Så ja, hvordan skal man øke denne kontakten her? Godt spørsmål. Ja.
Ja, nå kan jeg si at det er faktisk flere studenter som kommer opp og snakker med meg etter forelesningen på kompilatorteknikker av de som faktisk dukker opp, og det var jo i hvert fall en 50-talls stykker, så det var jo noen det også. Så det er faktisk mulig å ha, snakke med studenter, og jeg synes det er synd at du og andre velger å ikke komme på forelesningen. For jeg tror det faktisk forelesningene gir studenter det, noe ekstra. Ellers er det ikke noe poeng å ha forelesningene hvis dere skal bare lese boka. Nå er vi kanskje veldig flinke på å legge ut gode pensumsbøker og så videre på det faget. Men jeg er fremdeles tilhenger av at man faktisk dukker opp på forelesninger og tar notater. Selvfølgelig er studentene forskjellige. Noen lærer mer den ene veien enn den andre veien. Men det må kunne stilles krav også fra, mot studenter, så vel som foreleser, at ting skal bli bedre. Jeg synes jeg må få lov til å svare på det, da, fordi at, du har opplevd deg som en flink foreleser, og du har veldig bra øvingsopplegg i det faget. Men de tidligere årene på datateknikk gjorde ikke mye for å få meg til å ha lyst til å gå i forelesning. Da. Så på det punktet så var jeg ganske fed up. Ja. Det var synd å høre. Bare til det som du sier, jeg tror at du tar litt feil og at du er litt på en måte har litt stereotype ideer om de ulike fagene hvis du tror at de som studerer sosiologi har mer nytte av å ha kontakt med sine fagansvarlige enn de som studerer data, fordi at det handler om å være en del av et fagmiljø og faktisk bidra til et fagmiljø og bli tatt inn i et fagmiljø, og jo flere studenter som på en måte er interessert i den kontakten, og det kan handle om å veksle noen ord, altså at man kjenner en ansiktene. Det kan også handle om noe så enkelt som å få en slags idé om ja, hva er det man holder på med på instituttet, hva er det man forsker på, hva er det de studentene som er opptatt av, hva engasjerer meg i min jobb, som gjør at jeg holder på med det, som gjør at jeg forlot data og indøk og begynte tok et bevisst valg for å bli sosiolog. Noen synes jo det er helt pussy, ikke sant? For det er helt så motsatt hvis du tenker lønn, karriere, med, altså sånn type statisk greier. Så det må være noe genuint der. Og de studentene som lurer på det, de kan ha veldig nytte av en samtale rundt det. Fordi at det å møte de ulike fagpersoner rundt omkring som individer og personer, er noe helt annet enn den figuren som står og foreleser. Jeg tenker at jeg tror ikke det må være så stor forskjell mellom de ulike disiplinene. Og det kan jo hende at å diskutere altså kompilatorteknikk sånn med foreleseren er ikke noe du fristes til å gjøre, fordi at du opplever at det står i boka, sant? Ja, men det er én ting, men det er noe med at de som har forelesning og kompilatorteknikk holder også på med andre ting som de er veldig faglig engasjert i. Så det er litt der at du deltar i et fagmiljø. Og jeg skal si at vi som er fagansvarlige er ekstremt dårlige, så det er ikke det at jeg skylder på studenter for det her. For at vi har ikke utviklet de arenaene for å gjøre det her. Så det handler ikke om at det er studentenes feil, det er alles feil, og på en måte de strukturerne som er veldig bygd rundt å ha pakke forelesningssalene fulle. Og det er også det du var inne på, det med finansiering, Marte. Sånn som samfunnsvitenskapelig, vårt fakultet, finansierer jo resten av NTNU ved å pakke forelesningssalene fulle av studenter. Ikke sant? Så vi finansierer ingeniørutdanningene fordi at vi har såpass rimelig kurs, fordi at vi gir store forelesninger. Vi har ikke veldig dyre labber og den type ting. Det er også en ting, når man bruker på en måte undervisning som en pengesekk for resten av det veldig asymmetriske universitetet, så har man et problem, ikke sant? Du bare skviser kvaliteten i sånne masseutdanninger for å fore opp de dyreutdanningene, medisin, ingeniør og de fagene der. Og det er et problem. Veldig bra. Da setter vi strek for diskusjonen her oppe fra. Men noe av poenget med disse salongene som vi holder på med, da, det er jo nettopp å møte leserne. Og da pleier vi å henge litt i lokalene etterpå. Sånn at hvis dere brenner inne med ting, så må dere bare komme til meg eller fortsette diskusjonen med de av oss som blir igjen her. Takk for at dere kom, alle sammen. Takk for at dere møtte opp. Ja, tusen takk for at dere engasjerte dere.